aktuelt. Dette er hovedoppslagene søndag 10. mars. Knivdrama på Blåsenborg i natt. Sentrumsaksjonen mot tull og vold ga gode resultater i helgen. Og Viking ble nummer 5 på Kypros. Mer om den saken mot slutten av sendingen. En mann i midten av 30-årene ligger på sentralsykehuset med knivskader i ansiktet og på hals. Kuttet kom da han ble overfalt av en utlending ved Blåsenborg bensinstasjon ved 2-tiden i natt. Gjerningsmannen, en utenlandsk statsborger på 35 år, ble kort tid senere arrestert på Våland. Det skal ikke være fare for livet for den knivstukne, og gjerningsmannen vil i dag bli vurdert fengslet. Dette var en skuffelse for politiet da voldskriminalitet i helgene er et prioritert område. Fredag og lørdag kveld hadde Stavanger politikammer skjerpet overvåking i sentrum. Både uniformert og sivilt politi passet politi som gikk i lysløyper. Spesielle steder ble ekstra bevoktet, og som et forsøk hadde politiet sperret Reigata og Kirkegaten for biltrafikk. Det sluttet jo så trist med denne knikken på Blåsen, men ellers var det rolig helg. Var det mye fyll og slagsmål og åpenlig strikking, urinering og slikt i vinter om i denne helgen? Det var ikke så mye fyll som var graverende i alle fall, men det var en del drikking ute og en del urinering. Hvor mange forelegg har du skrevet ut denne her? I helga ble det skrevet ut 12 forelegg. Og det er jo ikke mye. Nei, det er ikke det, men sammenlignet for eksempel i fjor, så er det ganske mye. Vil politiet skjerpe kontrollen i helgene fremover nå? Vi kommer til å ha ekstra mannskap på jobb i helgene fremover. Hva tror dere dette resulterer? Vil folk bli sinte for å se mye politifolk? Er de glad for å se det? Mitt inntrykk er nå med oss selv at folk er fornøyde med at det er så mye politi ute. Og det vi håper på, det er jo at det skal roe gemyttene når vi ser politiet. Kirkeplass hadde et par tilreisende musikere en ekstra konsert for folk som venter på nattbussen. Og denne type natteliv er vel vi ønsker å se i helgene. Reporter var Bjørn Bringeland. I går ettermiddag var det åpning av Steinerskolens nybygg. Både ordfører og fylkesordfører var til stede for å innvie et bygg som har fått stor oppmerksomhet for sin spesielle arkitektur. Som det eneste Soria Moria slott er det blitt, og flere ledende arkitekter betegner bygget som veldig spennende. Representanter fra skolenes ulandsaksjon kom sent i natt tilbake fra Somaliland, etter at de har vært for å se på hvordan innsamlede midler blir brukt. Det har vært en ganske utrolig reise vi har hatt den siste uka. Vi har fått oppleve utrolig mye. Vi har fått besøke diverse ordfører, minister og hatt lenger møte over presidenten i Somaliland. Hvor de ga klart uttrykk for at det arbeidet som er blitt utført med gjenoppreisning av en del skoler, var de veldig trolige for. En av begrunnelsene for å reise ned var for å se at pengene fant veien der de skulle, og gjorde de det? Ja, det tror jeg vi kan si. Abdi Jam og Aved, som har vært vår representantene, og som har ledet og koordinert gjenoppreisningen, han har utført et enormt arbeid, og han hadde mange gode medhjelpere. Så det som jeg fikk se, vi fikk ikke sett alle skolene fordi at kommunikasjonslinjene er veldig dårlige nede. Det tar utrolig lang tid hvis vi skulle ha besøkt alle skolene. Men det vi fikk se, det ga et positivt inntrykk. Og fra de signalene vi fikk fra andre, så var de skolene som der var satt opp, de var tatt imot med glede. På bakgrunn av den informasjonen du har, du nøler ikke med å dra i gang nye innsatsaksjoner? Nei, det gjør jeg ikke. Reporter var Hein Seldal. Café Kroken på Kilden har åpnet egen røykavdeling, men i løpet av første uke har ingen valgt å sitte i røykfritt miljø. Café-vert Harriet Foglestad er ikke røyker, men hun påstår at selv ikke røykerne velger å sitte med de som røyker. Det har ikke vært min enda. Hvor mange dager har denne avdelingen stått? Du, det har stått noen dager, men det var ikke jeg som gikk inn her. Men de gikk ut igjen og syntes ikke det var trivelig, og de satte seg ut i selve kaféen. Og den kaféen du har her inne, den var sterkt når vi kom og ble røykfyrt. Er det noe behagelig miljø for deg å jobbe i som ikke røyker selv? Ja, nå har jeg jobbet på en 20 år, så akkurat jeg gjør ingenting. Men jeg synes ikke så mye røyk, for det er gode ventilasjoner. Vinduene står opp, og ja, folk må gjøre som de vil, synes jeg.
folk på kafé vil gjerne røyke. Det er de som går på kafé og koser seg, så røyker. Og går jeg ut med vinter, så røyker, så sitter jo jeg, men jeg går ikke sett meg på ikke røyker. Reporter var Bjarne Bringeland. Hele Norges eliten i turn, minus Anita Tomulevski, var i Stavanger for å konkurrere om den forsiktige pokalen. Vi lar Elin Askø fra Stavanger turn være bildet på juniorene som gjorde det veldig bra. Astrid Kleppe, også hun fra Stavanger turn, vant juniorkonkurransen. Sandnesgutten Tor Einar Refnes var tilbake til 2 år skadeavbrekk. Skaden har ikke satt ham noe tilbake, men han viste likevel at det ikke er så langt igjen til toppen. Refnes sa til Kanal 1 at han er glad det gikk såpass som det gikk. Han endte til slutt på en 4. plass. Flemming Solberg fra Drammen vant døypokalen etter flott oppvisning i sine 6 øvelser. Her i Svingstang, nytt bildene og se hvorfor Solberg er blant landets beste turnere. Tatt i betraktning de baneforholdene Viking har vant til så langt i år, var nok tråd til Kypros fornuftig. Selv om de sportslige resultatene ble noe i underkant av forventet. Viking endte på 5. plass i turneringen etter å ha slått Vålerengen i går. Stillingen ble 1-1 etter ordinær tid, og straffesparkkonkurranse måtte til. Denne vant Viking 3-1. Så er det vår igjen i Rogaland. Fredag kom årets første poteter i år i Rennaberg. Og i går og i dag har fotball rullet på banene rundt omkring. I Vølens vårcup, som i sin tid het Stavanger-mesterskap i fotball, har det hele helgen vært stor aktivitet. Turneringen til den driftige bydelsklubben har i løpet av drøye 10 år vokst å bli en av landets største fotballturneringer etter Storebror Norway Cup. Da ønsker vi hjertelig velkommen tilbake til innsamlingsaksjonen fra sykehuset våre hender for hjertekirurgi i Rogaland. Vi har hatt en pause på velferd her, men vi håper jo at de har det med oss nyhetene, med oss nå etter nyhetene. Og vi skal gå en stund til, et stykke frem mot midnatt. Litt avhengig av hvor stor kø det blir på sentralbordet, og hvor flere er til å ringe i dag på telefonnummer 51523900. Vi får veldig mange rare innspill. Veldig hyggelig innspill. Nå har altså Helge Matsenter. De har gitt 15 fenalår. Og vi har bestemt oss for i høsten at de 15 første som ringer inn et bud på minst 1000 kroner, de får hver sitt fenalår. Og Jan Olsen skal sørge for at de kommer frem. Ja, Jan. Tidligere i dag så hadde vi kontakt med Kristiansand. Og Kristiansand har plukket opp den ideen din om at nå vil de også starte innsamlingsaksjonen igjen i Vest-Agder. Vi sitter her med et kort hvor det står «Kjære Jan, i Vest-Agder, sykehuset våre hender, de har adoptert navnet ditt». Det er spesielt hjelp og støtte. Vi fatter opp 21. mars som velger nye. Lykke videre og takk for ideen. Og her er vloggen som er kommet til press fra Kristiansand. Det er veldig gledende. Så dette sprer seg, tydeligvis. Det er gode ideer og det er inntil å hente.
Og de skal ha sånn med det samme Kristiansand har vært som du har holdt på med. Du, ikke du da, Aline, for å si det sånn, en svær gjeng bak her i Stavanger. Da skal vi over på studio 2. Vi lot Benedikt et stykke før pausen for å høre, se hvordan vi nå går an når det gjelder innsats. Før vi gjør det, Jan Jonsen, ser vi nå et 20-siffer-beløp? Ja, jeg kan bare starte med nå å se et 20-siffer-beløp. Så vi har passert millionen, altså? Vi har passert millionen, og ja, vi er på god vei. Kjempebra. Det synes vi kan klappe for deg, va? Ja. Ja, Benedikt, kanskje du fortelle oss hvor vi står i øyeblikk? Har du fått med deg alle tallene? Ja, det kan jeg. Vi er oppe i 1.349.030 kroner. Dette betyr at Randaberg har gitt 125.200 kroner. Stavanger er oppe i den høyeste summen, 445.450 kroner. Sola har gitt 353.850 kroner. Sandnes har gitt 221.480 kroner. Radio 1 Jærradioen 63.750 kroner. Åtsøy har gitt 18.600 kroner. Rennesøy 52.800 kroner. Og Sandbuen er oppe i 68.900 kroner. Da har jeg en del meldinger oppfordringer. Kåre Lye, Rogalandsmeieriet, som det står, gir 500 kroner og oppfordrer andre ansatte til å gjøre det samme. Det er flott. Dessuten så har Tangerbua på Sandnes gitt 200 kroner, og de oppfordrer alle andre skaldyrbuer til å gi et løp. Så har Hotline Musikkmarked gitt kroner 2000 og oppfordrer alle andre musikkforretninger til å gjøre det. Og da tror jeg vi skal se hvordan de innsamlede pengene ser ut per innbygger. Vi ser at Kvitsøy er fortsatt helt på topp med 33 kroner og 85 øre per innbygger. Men Randaberg med 15 kroner og 31 øre ligger også bra. Stavanger har samlet inn 4 kroner og 30 øre per innbygger. Sola er også kjempebra, 19 kroner og 91 øre per innbygger. Sandnes har fått inn 4 kroner og 54 øre per innbygger. Radio 1 Jærradioen 1 kroner og 65 øre. Rennesøy er oppe i 8 kroner og 48 øre. Og Strandbuen er oppe i 7 kroner og 9 øre. Og Anders, da er på om paneldeltakerne er fornøyd sånn. Jeg tror det gikk et ispi i forsamlingen da vi hørte at millionen var passert. Du senere kunne bringe deg opp nærmere 1,5 million, eller 1,3 million, eller synes du sa. Så er det klart det er et glimrende resultat. Det er nytt formål, hjertekirurgi. Dere kan ringe deres bidrag, 51 52 39 00, 51 52 39 00. Ring med en gang, gi det den kommunen som dere bor i. De sitter da enda en liten stund for å ta imot penger. Men vi har Jan Larsen her på første benk. Ja, mens i fjor så røy Kåre Skjegg på andre. Nå at Jan Larsen har fått en vakker hårrydd. Ja. Akkurat nå er jeg bekymret for kunstauksjonen. Ja, nå skal jeg ha en liten benk til alle hjemme. Bild nummer 1, 2 stykker. Første budet på det er nå 500 kroner. Og så har vi bild nummer 2, Gudneboken. Det er også to, og høyeste budet på det er nå 1000 kroner. Og så har vi tegningen fra Sigurafoss. Der er det kommet inn kunstbud, som jeg kan ha en til der, for to, det er på 1000 kroner. Og så er det et bilde der først, som heter bildet nummer 3, fra Einar Reinhardsen. Det høyeste budet der er på 1200 kroner. Det er to stykker, så det blir det enten opprekning, hvis ikke enten en lokkon, kan Johan ringe og byr over. Og bildet nummer 4, nei nummer 5, det er også av Einar Reinhardsen, høyeste budet der er på 5000 kroner. Så jeg må si, bare stå på, dere er langt frem ennå. Jeg sitter her, Larsen, og tar imot telefonen. Og Strandbuen, nå må dere se våkne. Ja, dere er masse ark her å skrive på, så må bare ringe. Takk til Jan Larsen. Vi må også selvfølgelig takke de kunstnerne som har gitt kunstverkene. Det er vi meget glad for. Vi er også meget glad for de lammene vi har, som går på Rennesøy og gjør seg feite. Det er et bud på 1500 kroner på det ene, og det er et bud på 1000 kroner på det andre. Og det går altså an å sikre seg lammestek til høsten ved å by opp på disse lammene. Vi går inn i panelet. Vi drar på første benk, og vi går til Trine fra Jæren. Ja, jeg har fått en oppfordring fra Tony Mæland, og har lyst til å oppfordre alle flyttet til Jæren. Jeg føler jeg det skrevet som Pøsse og Høy har gjort, og det var 200 kroner.
Så det er litt interessant med for å ha sett så mye fra ham denne gang som fjor, det synes jeg er litt dumt. Men likevel må jeg få kunne slå fast at så langt vi venter spent endelig resultat. Vi er for langt, og for så vidt det vil enda fra en stund før tallene blir ferdige. Vi er ikke ferdige herfra, men erfaringsmessig så er det rett etterraks renn inn, og om vi ikke får det helt ferdige beløpet før vi går av luften her i løpet av kvelden, så vil det altså bli opplyst om det i media for øvrig. Jeg vet ikke, det er andre. Vi går til siste benk, og vi går til Nesøy. Jeg hørte ut denne her at omtrent ble ikke møksjonert vekk under dem, men det var lammen. Han har altså litt to lammen. Ja, hun ville grete en stund til henne. Så det, hun er da ikke pris på. Arne, er det ikke bud på noe sånt? Ikke pris på. Arne, måske har jeg ringt inn og ga 200 kroner, og han har fått alle. Så arbeider på Nordet og gjør det samme. Du ringte Magnus fra Bama og ga 1000 kroner. Han oppfordret andre grossister i grøntbransjen til å gjøre det. Det er glimrende. Vi går på, holder oss på siste benk. Vi skal til Sandnes kommune og til Alvar Leen opprinnelig fra Holmagader. Bilbransjen Sandnes slår til. Hegre Hall gir 5000. Sven Kvia, Opel Blura gir 5000. Og Gabriel Østrott har samlet inn blant ansatte og utkjøl og gir 4000 kroner. Så har jeg en oppfordring, og den er da fra Kari Vedøy som gir 100 kroner. Hun er rengjører, og hun oppfordrer selvfølgelig alle andre kolleger til å gjøre det samme. Alle Lidionlum-terapeuter oppfordrer. Sandnes NRK gir 5000. Det er det nærmeste med å komme olje på Sandnes. Det har noe med energi. Så har vi Leksklubb på Hommarsand. De gir 5000. Det var sikkert tidligere. Hommarsand, de er sikkert ikke. Og Fokus Bank på Sandnes gir 5000. Der vokter bakkene. Og så har vi da Tore Johansen på Stangeland, som gir 1000 kroner, og oppfordrer Tore til å stille dem av det samme. Og så tipper dere ca. 20000 av dem. Det skal bli en del av hvis de er oppe da. Siste er altså Lady Circles på Sandnes, som er en forening av lisene det der, har altså en 4500 kroner. Og de oppfordrer spesifikt Bryt og Olga til å gå hen presis likt. Det er det med det. Dag og Randaberg og til setting. Leier Randaberg, de gir 2000 kroner. Stan Randaberg gir også 2000 kroner. Det var snakk om oljeselskaper tidligere. Konoco gir 5000, og Amok gir 5000. Andre innenfor oljeindustrien, Holta og Haaland, gir også 5000, og det samme gjør Randaberg Sveisindustri. Så er det en Anker Olsen som gir 100 kroner, og han utfordrer alle som arbeider med røntgen til å gjøre det samme. Da skal vi gi oss turen i vold, eller psykiatrien, holdt det på seg. Den som står, den ene av de som står bak meg, nemlig sykepleier, kommer akkurat fra vakt på psykiatrisk avdeling. Akkurat det vi trengte nå. Galler som er blitt etterhvert. Vi sier til Elin Furubutbotten og Jonas Gilje med Blueberry Hill. I found my trail on Blueberry Hill. On Blueberry Hill. And I found you. And the moon stood still on Blueberry Hill. I lingered until my dreams came true. Takk til Jon Ørjan Hilje og vi, Elin Furubort. Vi ser tilbake igjen i panelet. Du ser optimistisk ut, Lien, eller er du pese? Pese.
begge deler, men jeg har fått alle som kommer til meg, skjønner du. Jeg har mange herlige oppfordringer. Kom igjen! 14-årige Kristine Dahlaker i 100 kroner, og alle 14-åringer i 100 kroner. Jeg synes folk er så finsomme. Kilian Palace, de har en 10-seters buss, så de ber at alle som har seter skal gi 100 kroner per set, uansett bil og buss. Tor Henning Løsne drosjeeier oppfordrer alle drosjeeier om å gi til dette formålet. En bestemor, Solveig Ekspedal, ber om at de gir 100 kroner til bestebarn. Og alle som er i Telenor, oppfordrer som å gi til andre to årre som sier dette. En annen i Stavanger kommune, Inger Dahl, gir 200 kroner og oppfordrer alle i Stavanger kommune om å gi. Og en medlem av Stavanger Travklubb, han gir og oppfordrer alle hester i Stavanger om å gi. Det er 500 stykker, sier han. Så har vi Mette Pettersen som gir 200 kroner og oppfordrer av kollega i Brodden Safe om å gi det samme. Fredrik Jensen, han er medlem i Hjertelaget og har gitt sitt bidrag og oppfordrer alle i Hjertelaget om å gi. Det er grunnet. Da... Hvor mange er ut her, Anna? Det er bare på de svarte tastene. Ja. Og pass ikke for strøm i deg. Jeg vet ikke hvordan det er ellers på første benk her, hvis vi kan gå til Sola. Det har vært litt på telefonen hos deg i det aller siste, så jeg ikke har forstått. Ja, jeg vet ikke om de har lagt seg, eller hva som er galt. Det har jo kommet utallige utfordringer her også, fra Sola Røde Kors, blant annet. Har gitt 500 kroner utfordret alle Røde Kors, hva de gjør det samme. Og, ja... Ja, det er glimrende. Mens vi går til siste benk, og vi går bakover til halva V1, så sitter der og stråler av fryd. På Sandnes sine vegne. Da ringer en far, og da har du dekket det meste. Det er Sverre Bjørne, som gir 100 kroner for å oppfordre alle farer til å gjøre det. Hvis alle nå tar oppfordringen her, så går det utrolig. Så har jeg Gille her. Det er lurt turisttegn på det, de med kumlene. De gir altså 5000 kroner, og det svarer ca. 1 kroner per solg kumla sist torsdag. Så det er per kumla? Sist torsdag. Ja, men det er glimrende ganske original. Det er kumla. Da ser vi for at panelet er tatt med sitt akkurat øyeblikket. Vi skal igjen skal vi ut i det kulturelle og det lokale. Morten Nabel er jo i gang med sitt nye prosjekt Pels. Og derfor skal vi høre Threat Me. We'll be right back.
pels, og om jeg tar mye feil, så skal de ha konsertet på fredag i Folken. Og det er jo et veldig spennende nytt band dette. Vi går tilbake til panelet vårt. Vi samler inn penger til sykehuset i våre hender. 51-52-39-00. Ring og gi ditt bidrag til disse som sitter i panelet her. Og Larsen fra Strand, du har fått ut på bildet. Ja, billett nummer 5 står for 35 000 kroner. Billett nummer 4 har steget 1500 kroner. Billett nummer 3 er steget, ja, det er kose, det står 1050. Og billett nummer 2 står på 1400 høyeste budet. På et av de, og så er det en anonyme som har bygget billett nummer 1 høyeste budet, 1500. Ja. Så, står på. Og så går vi til Lian. Lian Falsen fra Stavanger. Ja, det var noe jeg tok fra meg den liste jeg hadde, men Odd Madsen i alle fall. Jeg bor i samme gang som deg. Per Madsen. Per Madsen var det det han hette. Ja. Jeg har litt her fra meg og skrevet. Han sa at dere kunne se hva som er mest i den gaten. Hvem som gjør mest i Oskar Mathisens gate? Ja. Ja, det skal bli spennende. Per Madsen eller Anders Bang. Anders. Ja, det skal bli spennende. Ja, Bartlinger, så han kan liksom selge i året. Det er noen som har sluttet Bartlene sine ut. Er ikke det sykt? Ja, vi skulle ha sålt den også. Knut synes det er kjekk, ja. Det ligger noen kroner der også. Vi går, har du flere oppfordringer, Lilian? Nei, nå er jeg kneit. Ja, det er glemt. Du har jo samlet inn veldig mye penger også. Jeg vet ikke om det er andre av paneldeltakerne som vet Halvard Kjell. Han sitter til stadighet og tar beløp som kommer på Sandnes konto. Han har en litt fikk oppfordring å komme med. Og det spørsmålet er ikke begynt å selge stiler nå, Halvard. Og under den stier forbi, hun gikk i klokka veien på Sandnes. Georg. Du betaler 2 for slipset ditt. Slipset til Georg og han er bygd på kroner. Er det salt? Ja, det er salt. Er det salt? Det går an. Det går an. Det er dyrt, men han må få behovsene på igjen. Ja, ja. Slipset til Georg står forløpig i 300 kroner. Så nå går det på det ene andre løs her. Vi samler sin penger. Kirurgi, sentralsykehus i Rogaland. En gang i fremtiden skal vi få det. Den fortsatte inn løp på 51-52-39-00. Og vi hørte, altså, for en stund siden, at vi hadde passert fantastiske 1,3 millioner. Og det synes jeg er helt enormt, ikke minst tatt i betraktning av at det er nå et nytt tema med å samle inn penger til. Det er ikke kreft denne gangen, ikke kreftbehandling, men nå er det altså fremtidig hjertekirurgi i lokalsykehuset i Rogaland. En eller annen gang skal vi få til dette. Millioner gjør underverker. Ring en løp på 51-52-39-00. Og så, Sally. Det var jo Kristine som spurte deg. Hvorfor ikke du hadde slått ut Berten? Ja, det var fordi du trodde du så 10 år yngre ut. Og det er jo ikke hva han smiler. Ja, det var dotter og hans. De holder på egentlig hverandre hele veien. Jeg vet ikke, Einar Knudsen. Du trener aerobik. Einar Knudsen og jeg har litt fra de seerne som var med oss i fjor. Så røyk han håret til rådmannen i Rennesøy. Sjekket Einar Knudsen røyk, og Mustasen min den røyk. Ja, men jeg har høy egg. Han vekker jeg, men du slapper. Det var noen som sa at det var ny bare surf. Med andre ord, det er byen på Knudsens gjeng. Men hun driver aerobik. Vi vet hvor vi skal... For det er alle som holder på med det gjør det samme. Det var aktiv med aerobik. Ja, hun sa det vanskelig, du ikke klarer oss. Nei, men det er fint. Vi skal videre. Vi skal ta et tid. Kulturt pustom igjen. Vi skal lytte til noen av de mange artistene som stiller opp. Artister med røtter i vårt lokalmiljø. Vi skal slippe til Eir Indrehaug. Tidlig utgang fra Høysa.
fra Haugtuset. Pengene kommer inn, vi jubler. Vi gjør det. Jeg sitter nå med statusen og kan ikke avslå litt igjen da. Men har du sett tallet, så du... ja. Fordi at vi har fremdeles muligheten 5152300. 5152300, det er enda noen minutter igjen. Det er noen minutter, så de siste må vel henge seg på. Ring det nummeret. Larsen fra Skarsegod. Ja, altså, billig nummer 4 har kommet opp i 1000 kroner. Ja, det er lukket fugl og fisker. Ja, vi kan vise på nede og se om vi kan fiske opp noen som faktisk... ja, da går vi til Sola, han som kan bli slipsløs, Stangeland fra Sola. Ja, jeg har bagebygd med Skarpfeit, som har 10 000 kroner. Jeg har Haugesund Blokk, Kvernvik og Hersjo, 500 kroner. Tannlege Geir Bø, 1000 kroner. Solstad Shipping, Skudesnes, 10 000 kroner. Det var bare de borde nesten har gitt et kvise av de som var nærmere. Dårlig Dimpel med Andreas, 10 000 kroner. Yes. Så har vi Lotebygg, 500 kroner. Norske Skjell kom inn med Ole Harald Myklebuss, 10 000 kroner med eget plan. Baulestad Betong, 1000 kroner. Det var Elektrosil med Per, 500 kroner. Svitunas Panse, Kåre, Sarnet, 1000 kroner. Den. Sola, ja. En liten takk med Sola, sa Jonne Tjore, familie, 100 kroner. Ja. Det er fantastisk. Er det flere kjeller som brenner inne akkurat nå for øyeblikket? Da går vi til siste benk og tilver det inn for Sandnes. Sandnes forening for hjertesyke har gitt 50 kroner. Det synes jeg. Det glimrer det. Sandnes hjertelungeforening. Og dessuten så er det gilt å konstatere at Mariaboden med personale og bedrift gir 1400 kroner i dagen. Det takker så hjertelig for det. Det er det. Da tror jeg at vi skal... Vi nærmer oss avrundingen. Ja. La oss bare si en ting mens vi husker det. De som nå ikke har gitt, eller de som har hørt om aksjonen, men som ikke fikk oss i kveld, de kan selvfølgelig følge opp seg. De får sikkert bankskjø og sånt når Jørgensen kommer i studio på denne. Men la oss si det med en gang. Aksjonen er ikke ferdig, tvert imot. Vi begynner denne aksjonen. Dette er starten. Dette er den første starten. Vi har passert millionen og vel det. Han er fra Stranden sitt her. Og så Jan Larsen fra Stranden, ja. Det er altså en av gutta. Ringe og gjør Elles til nyavdelingen. Han har fått et nytt liv og nye nyre, og har det bare helt etter, så han er pensjonist, han gir 100 kroner. Jeg glemmer deg, vi sier takk for det vi gjør. Da tror jeg ikke jeg er kommet så langt at vi skal avsløre totalt sånn som det står nå, og det vil si ca. 10 på 12. Og Benedikte, nå kan du få lov til å avsløre det du har. Ja, nå er vi faktisk kommet over 1,5 million. 1.542.030 kroner. Da kan vi se at Randaberg havnet på 137.100 kroner. Stavanger 591.050 kroner, den høyeste summen. Sola 356.280 kroner. Sande har fått inn 136.680 kroner. Radio 1, Jærdoen. Fått inn 5.250 kroner, Kvikk 17.600 kroner, Rennøy 58.800 kroner, og Strandbu har fått inn 89.300 kroner. Nå er pengesiden endingen forsvant angående Vik kommune som kom ut. Kvitsøy var gjennomslåelig med 30 kroner og 85 øre per innbygger. Ellers Randaberg 16 kroner og 77 øre per bygger, Stavanger 5 kroner og 71 øre per innbygger, Sola 20 kroner og 4 øre per innbygger, Sandnes 4 kroner og 86 øre per innbygger, KVN Jærradioen 1 kroner og 95 øre, Rennesøy 21 kroner og 70 øre er nest best, Strandbuen 7 kroner og 13 øre. Og da Einar er vinneren klar. Ja, som det heter, vinneren er klar og har vært klar lenge. Og det blir så... Det er dere som så nå da dere så søgnene, når det er så viktig å se på toppen av TV-appen. Det er altså søgnene som er på vei opp gjennom skjermen, opp gjennom kabinettet. Så legg noe tungt opp, ikke sant? Ja, ja, ja. Bare hold på TV. Så vinneren har vært klar lenge, og vi gir Kvitsøy en skikkelig applaus. Og så må du ta med deg Kvitsøy, en hjertelig tak ifra alle de som står bak stormaksjonen. Og da har vi kommet så langt at vi er ferdig med å runde av, og da Jan Jonsen, generalen selv, hva skal du være? I auditoriet, på vei inn. Jeg tror Jan, vi skulle satt i fra, men jeg tror du kommer bort her, for det at
Du har flere folk her. Kom igjen, Martin. Vi er snart til Jan Larsen igjen. Ja, vi må jo anse denne bildeauksjonen nå. Og jeg skal gi de som er helt vittig på bildene 5 minutter på seg. Bildene 4 har steget 1800 kroner. Bildet nummer 5 står for 5000. Bildet nummer 1 står i 1500. Bildet nummer 2 står i 1400. Og bildet nummer 3 står i 1150. Takk til Jan Larsen fra Strand. Og slipset står i slipset tog fra Sola, står fremdeles i 100 kroner. Og hvis vi er tilbake på siste benk og går til Redesøy, så er det vist et slips på gang der også. Ha, ha! Bedre. Det er bra, det er et slips til 300 etter 500. En som har behått slipset på, det er Jan Olsen. Jeg trodde at med nytt formål, så ville det muligens litt trekt å komme i gang. Jeg hadde i beste fall håp at det så vidt skulle se et syvsifrall, altså så vidt millionen. Ja, jeg synes det er fantastisk. Tenk på de kroner sykehus våre hender har hatt. Fra november og til nå, så har vi altså fått inn i overkant av 3 millioner. Og det synes jeg er fantastisk. Ja, det er flott. Og på denne aksjonen, at vi kommer nå, vi vil sannsynligvis passere 1,6 millioner. Og vi setter en ny rekord, i alle fall for Stavanger. Jeg vet ikke hva hun hadde totalt, men det var vel... Godt over halv million i alle fall. Ja, jeg tror det var, jeg tror det var 690, stemte det? Er det noen som kan korrigere meg på det fra... Skal vi se, vi har her, Stavanger. Og 591. Ja, 591, og det, ja, og det er en ny rekord. Jeg synes dere skal gi en applaus for det. Selvfølgelig så har alle dere andre også gjort en kjempejobb. Og jeg synes også at det klapper for det. Så en ekstra klapp på hele gjengen. Før du avler helt av nå, personen skal fortsette. Hva kommer til videre nå frem? Det blir all fort setter inn mot fremtidig hjertologi. Og vi kommer til å gå på som vi har gjort tidligere for å nå det målet på 10 millioner som har satt oss. Når vi kveld nesten bare 1/5 av dette, så sier jeg selv at i løpet av et par år så skal vi sette på plass, i alle fall i kronemark. At vår myndighet er sentralt gitt oss lov, det er jo en annen ting, men det er også jobba i her det går til. I løpet av 3 år så har vi et politisk grunn. Ja, jeg håper ikke, og så optimistisk skal vi være. Og jeg tror sykehuset i Sjælland muligens blir det første sykehus i Norge som får hjertekirurgi. Sitt de politiske beslutningene lenger inn enn pengene? Det ser sånn ut. Det ser sånn ut. Men vi skal være klar over at det er sentralt dette siden. Jeg tror Leif Voie har mye rett i det som han sa innledningsvis. At vi har ikke klart å fortelle tydelig nok hvor viktig dette er. Og hva slags betydning det har, både for å berge liv, og for å spare penger, og for å spare pasienter for unødig bry. Du sa det, du har en gave. Ja, jeg må også si bildet nummer 4, så jeg er til 2000 kroner, så de må kjøpe seg nå. Det er ikke mange minutter igjen, Jan. Jan, du vet at du, jeg var også kjøpte presenter til et litt dag, og tenkte jeg skulle kjøpe brylkredetig, men de hadde ikke mer igjen. Så du måtte få den. Men han sa jeg måtte peke over der, for det er kanskje det nærmeste der likte ikke. Hjertelig for innsatt, Jan, det er en natt. Det var også med håret. Hørte håret, det gjør jeg. Det er ikke sikkert du har stengt. Du må takke, ja, takke Sally for en glimt som hovedverden. Skal våre hovedverdener burde ha vært vår ljus? Ja, jeg tror. Vår ljus. Det er det. Vi har noen kurser her som er hjertelig frem til panelet. Så hvis noen kan komme her til. Vi skal da ta gående til klokken vært, og han svarer på litt telefonen. Ja, det er noe som er super. Jeg har alltid fått til kjøttet. Gjenstår det egentlig bare mens vi lar Gjenstå være takkigelser til paneltakerne våre, og mens bildene bak meg holder på å ramme ned, så gjerne nok en gang takk til innbyggerne i disse 8 kommunene, Utæren, Innbostadlandet, pluss de andre kommunene. Et fantastisk beløp vi har klart å få inn, over 1,5 millioner kroner. Det har vært et litt pett på telefonen. Det er mange som har stått på, også i krisene, nok en gang, som vi gjorde i begynnelsen av sendingen, for å gi en ekstra ros til medieningsstudentene i Høgskolen Stavanger, som er de som teknisk har sørget for at sendingen er en stor, komplisert direkte sending på 3,5, kanskje 4 timer, som har kommet ut på døsten. Og all ros til de. Hva synes du den sjekker gjennom løtten? Hva var den du skulle ta med? Det var den riktige sekken. Hvis den kan få lov å gripe inn.
så vil jeg gjerne takke de programlederne som for fjerde år på rad har stått på for sykehuset våre hender. Vi synes dere gjør en fantastisk innsats. Vi har allerede bokt dere inn til neste år. Vi har et problem med deg, Einar, som nå har fått en jobb og skal ansvarlige for Kjell sin informasjon på verdensbasis. Men vi håper at du avsetter søndagen 19. mars neste år til å hjelpe oss å få i havn. Takk skal du ha. Her har du komst. Og du er? Hjertelig takk skal du ha. Hjertelig takk. Og takk til Jensen som står på, men nå har han i hvert fall olje av håret sitt. Vi skal la Rønne få stryk av Poké. Vi gjør det samme med Spetan og Bjørn Aspen. Vi takker for oss, som Jan sa, tilbake på oss i samme sted neste år. Vi drar i gang, det finnes alltid et høyere fjell, og det kan være bedre mot deg. Takk for i kveld, velmøte neste år. Thank you.
deg før vi har satt kvaliteten på hard prøve. Utsatt spillet for tøffe stresstester, og før vi vet at vi kan gi deg 3 års garanti. Nå når alt er klart, er det din tur til å teste igjen. Autogården finner du Villevågsveien 101. Med kabel til Nordkabel er du sikret at alle i familien tror de liker. 24 timer i døgnet bringer CNN deg de siste nyhetene. Ja, du kan faktisk noen tilfeller nyhetene i det de oppstår. Sportsinteressert prøver ikke gå glipp av fine verdenskap, Wimbledon eller noen andre sportsbegivenheter. The Tunes Channel viser fantastiske tegnefilmer, dokumentarer og serier. Barn liker også Discovery Channel. Det gjør foreldrene og besteforeldrene også. Denne pipelønte kanalen har tur- og dokumentarprogrammer fra hele tiden. Du kan også finne kanalen med tyske filmer, nyheter og kulturprogrammer, og Biskop Frans med TV5. Leier du 4 videofilmer hver måned, eller drar på kino med 3 andre en gang i måneden, da vil det lønne å abonnere på Filmnet eller TV1000, som sender mer enn 100 filmer hver måned. Dersom du ikke har alt det som KTV kan tilby, ring ditt lokale Nordkabelselskap nå! Dokumentarfaktor på RTV. Vi skal nå vise den første serien som heter Fra en verden i krig. Nettopp din mening er viktig om akkurat dette programmet. Dersom du liker denne type program, så vil jeg at du skal slå et kort til oss på telefonen eller sende oss et post. Tidlig 1939 i Europa branden av en konflikt. Adolfs appetitt på meg kaster Europa ut i det som skal bli århundrets største katastrofe. Først inn Hitler som er Japan. Og selv om Polens hær er største i Europa, tar det bare 8 uker, så har tyske vernemakt en fullstendig gitt den polske planen. De tyske kallene har lenge planlagt en større aksjon. En aksjon som har kodene Plan Null. Planen innebærer angrepet på Frankrike. Her er hvordan det ble utført, gjennomført og hvordan det er. Nyheten om Polens fall i oktober.